velkommen til Rio-podden. Jo, tusen takk for invitasjonen. Ane Breivik. Jeg spurte deg da, når var første gangen vi møttes? Og jeg tror vel egentlig at jeg kom frem til at det var i 2020, begynnelsen av 2020, fordi at rusreformutvalget, hvor jeg var medlem, hadde jo lagt frem innstillingen sin, og Unge Venstre var godt fornøyd med forslaget, og hvor at jeg ble invitert for å komme og presentere da innholdet i utredningen og våre anbefalinger da, til Unge Venstre. Og så var jo, du nevnte nå før vi begynte å spille nå, at var det om to dager? Om to dager så er det vel toårsjubileum, eller skal vi kalle det et jubileum? Ja. Ja, toårsjubileum for fremleggelsen av rusreformen fra utvalgets side, som ja. Du jo satt i. Ja, stemmer det. Og da er det da, synes jeg, for en dag siden så har det da toårsjubileum siden politidirektør Benedikte Bjørnland rykket ut i NRK Ytring og advarte mot avkriminalisering. Og du var jo også på Dagsnytt 18 og debatterte med henne, stemmer det? Ja, jeg husker jo den infamøse kronikken godt med den jo passende titlen «Jeg er bekymret for ungdommen». Jeg debatterte den mot henne, det var min første opptreden på Dagsnytt 18 også. Det var veldig bra. Tusen takk. Ja, takk. Jeg gremmes litt når jeg ser tilbake på det, for jeg liker jo å tro at jeg har utviklet meg en del, men debattmessig i hvert fall. Men det var jo ganske bizart for min del å møte der og møte henne i en debatt, rett og slett fordi kronikken var jo advarende overfor en rusreform som jeg ikke kjente innholdet til. Jeg satt jo ikke i utvalget. Jeg hadde ikke fått noen informasjon fra utvalget selv. Så jeg stilte jo opp i en debatt der jeg prøvde til dels å kontre påstandene hennes, uten at jeg helt skjønte hva hun skulle fram til, fordi vi jo avventet en anbefaling fra et utvalg. Vi avventet en NOU som offentligheten ikke hadde blitt gjort kjent med. Stemmer det. Fordi at den... Nå hører jeg veldig mye sirener her. Utrolig mye politisirener. Ja, det er jo fordi du begynner å snakke om Benedikte Bjørnland. Nei, men jeg husker den dagen veldig godt. Fordi at jeg gledet meg veldig til at vi skulle legge frem den innstillingen. Og hadde jo vært ganske forsiktig med hva slags informasjon som var delt og så videre, og ble ganske overrasket da, noen tre dager før vi skulle det, at politidirektøren gikk ut på den måten. Og jeg husker jo at jeg slang meg inn i bilen, og så kjørte jeg ned til Marienlyst da, og ringte da journalister, og jeg var rasende, fordi jeg måtte få muligheten til å si noe her da. Og jeg husker også at jeg satt i kø, fordi at jeg kom jo rett inn i rushen, og jeg hadde bare på meg en joggedress, så det er litt funny egentlig når man ser på det klippet nå. Jeg ser jævlig ustelt ut liksom, for jeg var ordentlig sliten, og ja, jeg var ordentlig, ordentlig irritert, og fikk jo i alle fall sagt noe med at her uttaler man seg jo mot bedre vitende, og ikke på bakgrunn da i foreleggende informasjon. Det er merkelig at på en måte politidirektøren også går ut før utvalget hadde lagt frem sin innstilling da. Nå hører du jo med til historien som de fleste lytterne av podcasten her i alle fall tror jeg har fått med seg, at det var jo, altså politidirektøren hadde jo forhåndsinformasjon om utvalgets utvalgsutredning, og journalistene spurte jo også, kjenner du til dette her? Og hun svarte jo ikke direkte avkreftende på det, men man får jo ikke et inntrykk av at, ja, hun hadde noen informasjon her, hun ga jo et inntrykk av at hun ikke hadde noen informasjon, men altså noen dager før dette så hadde hun da fått dissensen til det ene utvalgsmedlemmet, Rune Solbergsvann, som også inneholdt da en oppsummering av hva det var som var utvalgets anbefalinger da. Hvordan vil du karakterisere en sånn type handling da, fra en person i en sånn stilling sånn som Bjørnland? Tja, det
Nå jeg litt usikker på om det finnes noen konkrete regler for NOU-er, men det jo i hvert fall fast skikk og praksis at man ikke, altså det en grunn til at man har en dato for offentliggjørelse, man er nedsatt av kongen i statsråd. Da har man både et ansvar som utvalgsmedlem, som jeg tipper du kjente veldig godt på, og tok veldig tungt, der man skal ha den rollebevisstheten også, at når man opptrer et utvalg, så er man ikke, selv om man har erfaring fra politiet, eller selv om man er nestleder eller leder i Rio, jeg vet ikke hva du var på det tidspunktet, da du ble utpekt til det utvalget, så er man ikke et partsutvalg. Man er ikke der på vegne av den organisasjonen, men man er der fordi erfaringene, kunnskapen man kanskje har innhentet fra organisasjonen, eller fra politiet, fra etaten og så videre, at det kan være verdifullt i det utvalgsarbeidet. Altså må jeg si at det var jo, jeg husker jeg hadde en hel arbeidsdag den dagen. Jeg vikarierte faktisk for Trine Skei Grandes politiske rådgiver, som hadde tatt ut i juleferie. Så da hadde jeg fulgt henne som en veskebærer fra klokka 7 tidlig den morgenen til klokka 5, da jeg innså at nå er det på tide å komme seg til Marienlyst. Og da husker jeg hadde tenkt sånn, nå er jeg absolutt ikke forberedt, og jeg vet heller ikke hva jeg kan gripe fast i fra den kronikken, fordi jeg vet jo ikke hvilke konklusjoner rusreformutvalget lander på. Og så ringte jeg opp litt ulike fagfolk, ulike representanter fra interesseorganisasjoner, og da var det spesielt en som hadde spekulert mye i at Bjørnland kanskje hadde fått lekket noe informasjon fra rapporten, og så på et tidspunkt da jeg satt i debatt mot henne, og dette er Ane 21 år som aldri har vært på TV før, så satt jeg i debatt mot henne, og så hadde jeg vel antydet at det jo var et merkelig tidspunkt der hun enten forhåndskonkluderer eller uttaler seg på bakgrunnen av at hun har fått gjengitt informasjon fra utvalgets arbeid. Og den første reaksjonen til som jeg leste da jeg kom ut fra studio av de meldingene jeg hadde fått, var blant annet en venn av meg som mente var veldig ballsy å anklage politidirektøren for å ha fått lekket informasjon fra en NOU, rett og slett fordi det er så uhørt, og det sømmer seg svært dårlig når man har en så fremtredende stilling i norsk, både i norsk offentlighet, men i norsk forvaltning. Det er jeg åpenbart ikke uenig i. Jeg synes jo, altså jeg opplevde det der som et veldig sånn, det var en måte å, hun sa det jo godt selv også, altså vi ønsker å være premissleverandører, ikke sant, for den ruspolitiske debatten, og det var jo et forsøk på det. Som jeg synes er uheldig, og som jeg tror i alle fall for en del av oss da, i organisasjonene, har nok gjort til at vi har nok mistet en del tillit til politiet da, som en aktør i den ruspolitiske debatten. Da. Ja, og så kan det jo sies at sånn, politiet har jo utvilsomt en viktig rolle som høringsinstans når man utformer ulike lovforslag. Det er jo snart jul også. De har jo utvilsomt en faglig rolle som er av betydning i en rekke ulike politiske saker, enten det gjelder bevepning av politiet for eksempel, eller antall polititjenestemenn per 2000, ikke tjenestemenn, beklager, det er Venstre som jo har innført den lovendringen som tilsier at det er polititjenestepersoner. Personer, ja. Altså, enten det gjelder ja, generell bevepning, bemanning av politiet og
bruk av en rekke ulike virkemidler og verktøy som av relevans for politiet, og de kunne hatt faglig betydning i rusreformdebatten. Men det veldig merkelig at de tolker sin rolle. All den tid politiet var jo også en høringsinstans for rusreformen. De ville hatt anledning til å kommentere innholdet av, til rusreformen i høringssvaret sitt, som de jo også sendte inn i etterkant, men det at man også tolker sin rolle i samfunnet, så det en ting at de har en viss faglig betydning, eller kan danne opp faglige meninger basert på sitt embed, men det at de tolker sin rolle i den grad at de skal komme nå og være premissleverandører, sånn som du nevnte, og i tillegg at de går ut med det 3 dager før rusreformen, før forslaget eller anbefalingen, fremlegges, før noen andre har mulighet til å kontre det, og uttaler, altså forhåndsuttaler seg, eller i hvert fall stempler den anbefalingen så til de grader. Det er både prinsipielt uheldig, men noe man også merket fra de politiske partienes hold var jo at sånn, det var jo veldig få politikere som hadde anledning til å komme tilbake med krass kritikk av det, nettopp fordi man ikke hadde blitt gjort kjent med innholdet av rusreformen. Ja, og politiet deltok jo absolutt i debatten, og de hadde jo innspill til utvalget, og det var jo personer i utvalget som hadde politifaglig kompetanse, sånn at det var jo gjort liksom politifaglige vurderinger og ikke sant, alt mulig slikt da. Det som var, som jeg synes var litt interessant, var jo med da alle disse høringssvarene fra politidirektoratet, fra ulike politikontorer, hvor man advarte veldig mot avkriminaliseringen da. Fordi at, jeg vet ikke, kanskje nå er liksom, som du sa, det er liksom 2 år siden da. Brått så er det kanskje noen som hører på den podcasten her som 16 da. Så var det kanskje 14 da det skjedde. Så jeg kan jo bare sånn kjapt kanskje ta oss igjennom hva var det som liksom var oppdraget, hva var det vi utredet, hva var det vi foreslo. Oppdraget var jo, det var jo basert på, det var et parlamentarisk grunnlag fra Stortinget, hvor Høyre, Arbeiderpartiet, SV, Venstre, med støtte fra MDG og Rødt, ba om at man skulle da overføre samfunnets ansvar for reaksjoner på bruk og besittelse av ulovlige rusmidler fra justis til helse, altså straff til hjelp. Og derfor så ble det nedsatt et utvalg som skulle da utrede dette og foreslå en modell for hvordan man skulle overføre det ansvaret. Og det er en avkriminalisering fordi at sykehusene tar ikke ut påtale, straffer ikke sant? Helsetjenesten straffer ikke. Så det er liksom, det er en avkriminalisering selv om man ikke brukte det ordet fra myndighetene sin side. Og så så jo vi på liksom, ja, ok, er dette klokt? Og så måtte vi legge til grunn noen sånne politiske standpunkter, et kriminalpolitisk standpunkt om at straff må solid begrunnes, fordi at det er ment belastende, at det er stigmatiserende, det har store omkostninger. Og det er et ruspolitisk standpunkt, som er jo noe alle regjeringene har på en måte ment, da, som jeg ikke nødvendigvis deler liksom fullt ut. Jeg vet ikke med deg, vi kan kanskje komme inn på det, men i hvert fall at det er en sammenheng mellom prevalens da, av bruk i befolkningen og skade på befolkningen, så derfor så bør man forebygge rusbruk. Og så har man basert da, denne straffepraksisen på dette udokumenterte premisset om at straff fører til merkbart redusert bruk i befolkningen. Det har vært rettferdiggjøring av bruk av straff. Og så vi liksom på empirien på det. Da. Kan man understøtte det premisset med forskning? Og fant at nei, det kan man faktisk ikke. Sant? Derfor mente vi at dette er lurt. Og så foreslo vi da en modell for hvordan man skulle gjøre det. Så var det så basic bare at politiet har den avdekkende funksjonen. Politiet har ikke lenger anledning til å bruke alle disse invaderende ransakingsmetodene som de hadde brukt opp til da. Og hvis de pågriper noen med besittelse av en mindre mengde ulovlige rusmidler, så tar de kanskje det rusmidlet da. Og så får de et pliktig oppmøte hos en rådgivende enhet for narkotikasaker i kommunen, og det er bare en av liksom mange veier da, inn i relativt liksom utbygde velferdsstaten vår. Så var jo argumentet fra politiet at nei, vi kan ikke avkriminalisere, fordi at da mister vi adgangen til disse straffeprosessuelle tvangsmidlene da.
som man trenger, mente de, for å kunne avdekke bruk, og eventuelt også avdekke salg. Og de har det jo vært en del debatt rundt, Anne. Kan jo i hvert fall stille spørsmål ved, eller jeg vet ikke om det, det er nok kanskje en litt for mild måte å fremstille det på. Det har jo fremgått fra høringssvarene til en rekke ulike politidistrikter, og også fra Geir Evanger, som er som statsadvokat, at de såkalte virkemidlene de hevder at de kommer til å miste ved en eventuell rusreform, har de jo aldri hatt i utgangspunktet. Så kan det jo også nevnes, det hører jo med til historien om rusreformen, at sånn, da Arbeiderpartiet, Senterpartiet og FRP stemte ned rusreformen på Stortinget i, var det i år? Ja, det var i vår. Ja. Men det er ikke så tid og rom, bare jeg har blitt helt fucka av det koronagreiene, så jeg føler den. Så altså, da de stemte det ned, så var det en rekke representanter fra samtlige partier som heftet kritikk ved at de mente at utvalget ikke hadde utredet ulike modeller for avkriminalisering, blant annet, og også at de mente at grunnlaget for rusreformen ikke var beredet godt nok. Men her har vi jo snakker vi om en formell prosess for å bringe frem lovendringer. Da. Det var jo et NOU, et norsk offentlig utvalg, som ble nedsatt, som jobbet frem en anbefaling. Deretter så valgte regjeringen å fremme et lovforslag som jo skilte seg. Og det har du kanskje snakket om tidligere i en podcast-episode, men du kan jo sikkert nevne litt om hvordan regjeringens modell skilte seg fra deres anbefaling senere. det var nok bygget, og regjeringens forslag bar jo preg av at det nettopp var i hvilken grad møte med en nevnd skulle være obligatorisk, altså hvorvidt man skulle bøtelegge dersom man ikke møtte opp i en nevnd, og også disse terskelverdiene, at enkelte ga uttrykk for at de mente at de var for høye. Det var det som var debatten i forkant av regjeringens lovforslag, det særlig Arbeiderpartiet hadde gått hardt ut. Og så kom jo Bent Høie med et lovforslag, det fremla han vel sammen med Guri Melby og hva er nå der? Det husker jeg ikke. Nei. Det var Bent Høie, og så var det Guri Melby. Men KrF dukket ikke opp. Nei, det som var litt funny var at det var en eller annen journalist som spurte om... Ja, hvem var det egentlig som satt i regjering på det tidspunktet? Det var Venstre, Høyre, KrF. Og det er jo sånn, i tillegg til denne lange prosessen med en rusreform, der jeg har en tendens til å digressere, beklager, men poenget mitt i stad var jo at man har fulgt alle de formelle skansene. Man har nedsatt et utvalg, man har kommet med et forslag som jo har fått høringssvar, der både politiet og interesseorganisasjoner, privatpersoner, det var masse privatpersoner som avga høringssvar til rusreformen. Noen av dem var ganske morsomme også. Jeg husker, gikk inn, og så var det bare bilder av sånn cannabisblad-emoji sendt fra en anonym privatperson til rusreformen. Men man har jo hatt så mange ulike muligheter til å komme med høringssvar. Man hadde en lang stortingshøring, blant annet, som strakk seg fra klokka 9 til klokka 18-19. Samme dag. Interne seminarer hos alle partiene. Så man har hatt en omstendelig prosess, og så har det tatt relativt kort tid. Jeg tror nok det var fordi Bent Høie la inn mye innsats nettopp for å ferdigstille arbeidet med en rusreform. Man kom jo med et forslag veldig kort tid etterpå. Ja. Men så kritikken mot at det ikke var beredet godt nok, den treffer jo ikke i det hele tatt. Og ellers så var det jo ikke som det lå inne i rusreformutvalgets mandat, sånn kom med en rusliberal lovanbefaling som kunne vært ført i pennen av partiet Venstre eller MDG. Dere
dere så jo grundig gjennom i løpet av, hva var det, 416 sider. Jeg husker at det var jo sånn retorikk man brukte veldig mye da, da man ble kritisert for ikke å ha nok empirisk grunnlag i rusreformdebatten. Jeg tror det er første gang jeg har memorert antall sider i en NOU, bare slå den på bordet, 416 sider. Men der dere jo evaluerte og vurderte svært mange ulike aspekter nettopp ved straff i dag, hvordan det fungerer, hvilke eventuelle modeller man kan innføre for å i bedre grad rehabilitere og tilby hjelp og oppfølging til de som har problemer, samtidig som man ikke bruker samfunnets ressurser på noe som beviselig ikke fungerer. Ja, og jeg mener jo at den, altså sånn, jeg kan forstå det. Jeg kan, så det er, hvis man reiser disse to årene tilbake i tid, da, så var det naturlig at mange tenkte, wow, dette var mer liberalt enn vi hadde sett for oss. Fordi jeg husker når vi også begynte arbeidet, vi begynte ikke egentlig helt der, skjønner du. Men det var en prosess, ikke sant, som gikk over en halvannet år, og vi jobbet liksom mye med materiale. Jeg husker at jeg var på, lupen var på Arendalsuka eller noe sånt, noe som var liksom ikke sånn, super lenge, ikke sant, før vi skulle legge fram, og da var det en eller annen paneldebatt om rusreform, og da var det akkurat sånn, oi, dette er på en måte tanker jeg husker at på en måte vi hadde for et år siden, ikke sant, her har det på en måte flyttet seg mye da, men sånn som i dag, så jeg ville ikke tenkt at, og dette var et veldig liberalt forslag, egentlig, faktisk, så det er jo bare en mindre, hva snakk om, det vi foreslo var jo mindre mengder med illegale rusmidler, som politiet skulle ha anledning til å lete etter og ta. Også i stedet for at du skulle da få et forelegg, sånn som du gjerne får i dag, da. Bøter som kan bygge seg opp, og du kan ende opp med zone og sant? Sånne ting, blir satt på glattceller, liksom helt, egentlig helt sånn horrible overreaksjoner. Da. Så skulle du få liksom, et møte hos en eller annen fagperson som skulle fortelle deg at dette ikke er lov, og tilby kartlegging med sikte på behandling, oppfølging eller hjelp. Da. Det er jo ikke, sant, hva er det som er så veldig liberalt? Liksom? Det er egentlig en liten endring liksom, i en noe mindre liksom, inngripende og skadelig tilnærming. Da. Hverken mer eller mindre. Liksom. Så man kunne jo tatt, vi anbefalte det ikke, men hadde et sånt inni der også, at man kunne ha et sånt gebyr da, hvis personer ikke møtte oss denne rådgivende enheten, egentlig mest for å være på den sikre siden når det kommer til FN sine narkotikakonvensjoner, som er ganske liksom old school greier, sånn jeg har forstått i hvert fall. Men det var jo ikke noe vi anbefalte, fordi at hvis vi først har på en måte gått gjennom den prosessen da, må se på, ok, straff, samfunnets sterkeste virkemiddel, så finnes ikke empiri på at det virker, så bare sånn, ok, men hvis vi tar litt sånn administrativ straff da, sant? Et gebyr eller trussel om gebyr, hvis ikke du kommer til en samtale liksom, for å få hjelp, da, hvordan skal det da, altså hvis først liksom, bøter, fengsel, rulleblad, glattcelle, det ikke virker, så skal liksom et gebyr skal liksom do it da. Vanskelig å forsvare. Jeg har sagt det mange ganger da, sånn, jeg har jobbet som ruskonsulent og jobbet litt i sykehus og sånt og hvis du skal ha liksom du skal hjelpe en person da, og så kommer ikke den personen liksom til timen, så du setter deg jo ikke ned da at ok, nå skal jeg sende ut en bot, da kommer den personen til å komme til timen liksom, sånn at jeg skal kunne hjelpe. Det er så mange andre ting du kan gjøre da. Du kan liksom ta opp telefonen og ringe, eller du kan sende en melding, eller du kan liksom sende en melding på Messenger eller en mail. Så det er mange ting, dra hjem til personen. Det er mange greier du kan gjøre da. Så jeg, i dag så ville jeg jo kanskje anbefalt noe annet da, egentlig, enn det vi gjorde. Jeg ville kanskje forsøkt å unngå å liksom koble sammen det der hjelpegreiene så veldig mye inn i dette her, og bare heller avkriminalisert. Altså dette her er ikke straffbart. Og så, hvis du vil hjelpe, så er det bare å hjelpe, liksom. Det er ingen som stopper deg, du kan bare bruke masse penger på å hjelpe. Men var ikke et av argumentene også imot, da, gjerne fra Arbeiderpartiets side, var ikke det at, at man ikke hadde brukt penger på dette? De fremstilte jo rusreformen som dette
kun gjaldt en lovendring som da ville gjøre det, hvis man skal bruke Tore O. Sandvik, fylkesordføreren i Trøndelag, sine ord, muliggjøre det å ta med hasj til en hel skoleklasse, som egentlig ikke rusreformen ville muliggjort, fordi med rusreformen så ville det jo vært straffbart for meg å omsette hasj til deg, for eksempel. Mm. Og Arbeiderpartiet mente at det er jo fint at man bruker alle disse velintensjonerte ordene om å sikre hjelp, ikke straff, og at vi må styrke hjelpeapparatet, men så kom de med ramsalt kritikk av at rusreformen og det lovforslaget, at det ikke innebar en eneste krone mer til kommunene. Og det var det svært mange lokale arbeiderpartipolitikere som rykket ut med. Men Arbeiderpartiet vet jo godt selv, i hvert fall Arbeiderpartiets stortingsgruppe og de politiske rådgiverne som har blitt med å føre i pennen dette tullet egentlig, de vet godt selv hvordan en budsjettprosess fungerer. Det var lagt frem et lovforslag. Regjeringen skulle komme tilbake og bevilge penger til kommunale rådgivende enheter i statsbudsjettet, og det gjorde de jo også, så nå skal man vel på nyåret begynne å opprette kommunale rådgivende enheter i hvert fall, for å se hvordan det blir. Ellers så har jo den tidligere regjeringen blant annet sørget for opptrappingsplanen for rus og psykisk helse, som jo har medført at man over et tidsrom på 4 år vel bevilget 2,4 milliarder mer til kommunene nettopp på rusfeltet. Og det kommer jo ut FAFO sin evalueringsrapport over opptrappingsplanen, kommer jo ut i juni, der man konkluderer med at det i hvert fall har ført til bedre hjelpetilbud i en del kommuner. Ikke nødvendigvis alle, men særlig de store kommunene som jo gjerne sliter med storbyutfordringer, for eksempel knyttet til dette, har evnet å styrke hjelpeapparatene sine betydelig. Mm. Bare litt grann tilbake til den der altså rusreformen, lovforslag, statsbudsjett. Jeg føler at vi akkurat nå så tar vi en sånn ABC av hvordan man får til lovgivende arbeid i Norge. Ja, men jeg tror at mange, for at, altså, og det er ikke noe rart det, at liksom folk flest da, ikke er super liksom inne i hvordan et lovforslag skjer, og ikke sant? Hvordan er det et sånt lovforslag? Hvordan gjøres det da, når man skal lage en ny lov da? Sånn som det her lagde man jo ikke en ny lov, her gjorde man bare noen endringer liksom, i eksisterende lover, men hvordan er det den, hvis du bare kan ta oss igjennom, hvordan er det den prosessen her? Det er jo mange ulike prosesser for å drive med lovgivningsarbeid, og jeg kan jo si at jeg hørte begrepet NOU blir brukt fryktelig mye i mine tidlige år i ungdomspolitikken, og så begynte jeg på jussen ved Universitetet i Bergen, og da gikk det opp for meg sånn, aha, det er dette en NOU er. Det er dette det leder frem til. Det var bare et begrep som hadde blitt kastet rundt i flere år av livet mitt, men da jeg aldri hadde festet noe særlig betydning til det. Så det er jo mange ulike måter et lovforslag kan komme til på. Vi ser jo gjerne på Stortinget som den lovgivende makt i Norge. Stortinget kan vedta en ny lov, og så kan en eller annen idiot i en komité bare skrive et forslag som man ikke har prøvd ut før, og så kan man vedta det ved flertall på Stortinget. Det er ofte det som skjer i grunnlovsarbeidet. Okay. Partiene bare kommer med en formulering, og så legger man det inn, og så skjønner ingen egentlig hva det betyr. Og av og til så kan det medføre visse konsekvenser og ramifikasjoner som man ikke var bevisst på da denne personen i X-parti fremla dette grunnlovsforslaget. Men det man ordinært sett jo pleier å gjøre fordi det har mer betryggende rammer ved seg, er jo enten så kan stortingsflertallet treffe et anmodningsvedtak der man ber regjeringen
legge frem et forslag til en lovendring, for eksempel, og det er jo det som jo også kan kickstarte et... Hva er et anmodningsvedtak? Anmodningsvedtak, det er et vedtak der som gjerne er formulert slik at Stortinget ber regjeringen se på å komme tilbake med bla bla bla. Må regjeringen gjøre det da? De må ikke det. Nei. Eller de må det, fordi de lever på stortingsflertallets nåde, så det er politisk bindende, men det er ikke nødvendigvis rettslig bindende. Det er en veldig kjedelig debatt innenfor konstitusjonell rett, om hvorvidt et anmodningsvedtak er rettslig bindende eller ikke, men jeg tror nok de fremste innenfor justmiljøet rundt konstitusjonell rett konkluderer jo med at det ikke er rettslig bindende. Carl I. Hagen mener noe annet. Men Stortinget, de kan treffe et anmodningsvedtak, og så et annet mye brukt begrep er jo dukkotte, som gjerne er det man kaller et dukkotte, det er Stortingets dokument nummer 8. Det kan også kalles for et representantforslag. Det kan typisk være sånn at representant Bjørnar Moxnes fra partiet Rødt ber regjeringen melde Norge ut av EØS. Bare for å ta et sånn tilfeldig eksempel. Kunne skjedd. Har sikkert skjedd også. Og da, hvis det da får flertall på Stortinget, så må regjeringen følge det opp og komme tilbake med det. Det betyr ikke at de nødvendigvis trenger å følge sånn intensjonene til forslagstillerne til punkt og prikke, men de må i hvert fall komme tilbake til Stortinget og redegjøre for hvordan de har fulgt opp dette anmodningsvedtaket. Og det var jo akkurat det som skjedde med rusreformen, at Høyre, Arbeiderpartiet, Venstre og SV, med støtte fra Rødt og MDG, tar jeg rett nå. De var i hvert fall enige i det, jeg husker. For det kan godt hende, jeg husker ikke det anmodningsvedtaket, jeg husker at det var umerknad til statsbudsjettet. Ja, ok, så da blir det ikke et anmodningsvedtak, men det er også en annen prosess da. Ja. Og så ble det jo også ført i pennen i Granavolden-plattformen mellom Venstre, Høyre og FNP. Nei, det var ikke Granavolden, det var Jeløya. Jeløya? Norsk politikk må slutte av og til. Ja, for det jeg har tenkt sånn, vet du hva? Det jeg har tenkt med den der nye regjeringen, da. Altså det er klart de har hatt veldig kort tid, men så er det sånn, fy faen, her var det mye liksom, skandaler og masse greier allerede. Så hadde jeg snakket med det, så tenkte jeg sånn, det var en del med den forrige gjengen nå, da. Ja, jeg husker jeg hadde et veddemål som jeg tror varte helt fra 2017 til 2021, som var sånn, når er det denne regjeringen kommer bare til å bli felt, altså det er så mye turbulens hele tiden, men det vi så var jo at sånn, hvert eneste år, så var det noen som enten gikk inn eller ut av regjering. Ja. Det var alltid litt moro der i gården da de borgerlige styrte. Men Jeløya, det var 2018, ja. Og hvem var det var igjen? Det var Venstre, Høyre, FRP, og så var det Granavolden. Ja, for det var da Venstre gikk inn i regjering. Ja, og ja. Så brukte man kan bare kort si dette om borgerlig. Jeg tror ikke alle har fått med seg liksom, alt som skjedde med den borgerlige regjeringen. Jeg tror folk flest, i hvert fall når jeg drar på skoledebatter og snakker med videregående elever, så føler jeg det ofte slik at alle fikk med seg at Erna Solberg var statsminister, men at det ikke alltid var helt tydelig at Venstre satt i regjering, for eksempel. Men da brukte man jo Jeløya-plattformen som grunnlag for å fremforhandle Granavolden-plattformen med KrF. KrF, ja. Og da klarte man også å beholde nettopp det punktet om rusreformen. Og det har jo Venstre tatt mye av æren for. Det har vi gjort i alle fall. Så har ikke jeg vært på innsiden av disse forhandlingene. Så jeg kjenner lite til deres tilblivelse. Det blir jo spennende. Jeg tror etter 20 år eller noe sånt, så offentliggjør de jo referater fra regjeringsforhandlinger. Så man kan gå inn akkurat nå til Nasjonalarkivet eller sånt. Da er jeg 60 år. Da er du 60 år gammel, men da kommer du til å endelig vite hva som skjedde bak lukte dører da de borgerlige forhandlet om vår felles fremtid. Og hvis vi fortsatt sitter her, da sitter vi sikkert fortsatt og jobber for rusreformen. Dukk 8, nummer 190 er lagt frem. Men ja, så man kan også fremme merknader ved enten et Dukk 8 eller ved et lovforslag fra regjeringen der man da gjerne også kommer med en anmodning som man kan stemme over. Merknader er ofte kommentarer
der man kanskje sier sånn, dette partiet imot dette, og ser med bekymring på bla bla, men de kommer ikke nødvendigvis til å medføre noe. Av og til så det politiske journalister som gjerne tar feil av merknadenes betydning, da, at de ser at, at flere partier har gått inn for merknad, og så tror de sånn, ja, nå blir det, nå blir det flertall for dette, men så har de bare gått inn på merknader, men ikke det, eller ikke faktisk den merknaden som er et som kommer med en anmodning til regjeringen. Så det en, altså, men i hvert fall det at stortingsflertallet kommer med anmoder regjeringen til å gjøre noe, det kan lede frem til at regjeringen enten velger å nedsette et norsk offentlig utvalg for å utrede det, men det kan også lede frem til at regjeringen ber departementet sitt for eksempel gå grundig inn i dette. Vi tror jo ofte at de med mest lovgivende makt i Norge er Stortinget, men det er jo reelt sett juristene som sitter i Justisdepartementets lovavdeling, som i størst grad gjennomfører lovgivningsarbeidet. Og man velger jo gjerne å delegere de litt mindre sexy politiske sakene til et departement, for eksempel. Typisk sett som personendringer i etterretningstjenesteloven, eller lovforslag som angår personvern, som dessverre litt for få folk i Norge bryr seg om, og som for svært få partier, kun Venstre og SV egentlig, har vært en sak der man har gått mot strømmen. Så gir man det gjerne til en byråkrat et sted. Men når man nedsetter en NOU, så er det for å gi en politisk signaleffekt, fordi det er et så formalisert arbeid. Det kommer også til å medføre at man får mer offentlig debatt rundt det forslaget, eller anbefalingene de kommer med, som kan lede frem til et lovforslag. Det annonseres på regjeringen, eller det gjøres det jo med alle lovforslag eller anbefalinger for så vidt, men man har gjerne en egen nettside til utvalget, for eksempel, på regjeringens nettsider, og også den sammensetningen av ulike personer fra interesseorganisasjoner, fra forvaltning, samfunnsdebattanter, Chirag fra Karpe. det kommer også til å bidra til at folk sånn som deg da, går ut i den offentlige debatten og bidrar til at man får et mer bevisst forhold til de lovendringene utad også. Og da, når en sånn utredning gjort da, og man har liksom et kunnskapsgrunnlag og i den utredningen der, så lå det jo også et forslag til lovendring og begrunnelse for det. Og så lagde jo da regjeringen sin egen, sant, etter en høringsrunde, og hvor alle har fått muligheten til å skrike fra seg egentlig, da, som i det tilfellet her, så var det jo veldig, det var en veldig intens debatt. Og så la de fram et forslag, en sånn Prop L, er det ikke det heter? Og den Prop L, så vidt jeg husker, og når det er lenge siden jeg har hatt X-fak, men Prop L betyr at det er et lovforslag. Ja, for S, da er det vel budsjett, eller... Ja, og så kan man legge frem sånn Prop LS. Ja, jeg vet ikke, det er lenge siden, altså. Jeg gjorde det ikke bra på X-fak heller, jeg bestod så vidt, men det var uten karakter, så det gikk bra. Ikke sant? Men så var jo da kritikken, så var jo kritikken mot regjeringen her. Jeg mener kritikken burde vært på at de hadde redusert terskelverdiene, at de hadde laget et sånn mellomskikte med at hvis du har over, altså det er sånn minste greie da, ikke sant? Men jeg husker ikke, vi hadde foreslått en sånn 5 gram heroin eller noe sånt, og de landet på sånn 2 eller et eller annet sånt noe, 2 eller 3 eller noe sånt noe, og så var det et sånt mellom der og det som var utvalgsforslag, der var det fortsatt straffbart, men man ble gitt en påtaleunnlatelse som hovedregel. Og litt sånne ting egentlig. Så de tingene der, pluss at man hadde tatt bort, mener jeg da, en del av liksom, kanskje det faglige innholdet i de rådgivende enhetene. For det var vi ganske presise at det skulle være alle mulige forskjellige fagkompetanser og sånn. Litt av de tingene der var tatt bort, og det at man hadde lagt inn det der gebyret da, som jeg mener jo er helt sånn faglig sett på en måte,
är lite hopplös så spiller man liksom in I den där idén om att straffen har en liksom förebyggande effekt på rusfältet som jag egentligen inte tror att den har men kritiken handlar om det. Kritiken handlar om att det följer inte någon pengar med det lovförslaget. Är det vanligt att det följer pengar med ett lovförslag? Som regel inte egentligen och som ju Arbeiderpartiet vet svært gott som de nå ja, var det bara retorik då det var ju bara retorik slik jeg uppfattade det I hvert fall och det blev ju gentat flera gånger från regeringens håll att vi kommer ju att lägga fram ett budget till hösten där vi nettopp följer upp flera av de förslagen I lovförslaget vårt och så kan jag är enig I dina bemärkningar om ändringen från utvalgets anbefaling över till regeringens förslag. Slik jag tolkat regeringens förslag så var ju det mest av allt goodwill överför Arbeiderpartiet att man prövde att nedjustera och så självklart också KrF, at det, kanskje? Ja, KrF också och kanske också internt I höyre ja. I regeringsapparatet. Man har ju kanske uppfattat det slik att inte alla statsrådene I höyre var 100% eniga med Bent Høie, men det får bli en annan sak. Så justerte man ju I vart fall på det på en måte som tilpasset sig med av Arbeiderpartiets retorik I forkant. Jag husker vi hade många diskussioner på Unge Venstre kontoret I etkant av regeringens förslag om nettopp ändringarna I terskelvärdier och gebyrer och så bruk av påtalunnlatelse för exempel och då vi lurte ju på om vi skulle gå ut och kalla det för se att det var allt för konservativt eller melde kritikk om det, men akkurat da, fordi FRP hadde jo brutt ut av regjering på det tidspunktet, så plutselig hadde jo ikke regjeringen et flertall lenger, og man visste ikke helt hvor FRP skulle stille seg. Så akkurat der og da så tror jeg at selv om ikke alle I de ulike politiske partiene var 100% fornøyde med regjeringens lovforslag, så følte man at man bare måtte bygge opp om det, støtte det, omfavne det, og bidra I den offentlige debatten også, slik at folk ikke ble helt forledet av enkelt politikere fra Arbeiderpartiet. Tore Sandvik nevnte hans navn to ganger nå. Skjønner du? Vi skal snakke mer om Tore Sandvik. Men det var jo et... på mange måter så føler jeg liksom at liksom landet kan jeg, det fordi at jeg bor I Oslo og sånt da, men følte at man på en del ting så senker man veldig skuldrene når det var liksom Høyre og Venstre og KrF som var I en regjering. Da ble ting liksom mye mer, det ble mye mer rolig da, og ordentlig egentlig, men det er jo sånn at hvis FRP ikke hadde gått ut av regjering, så ville det gått gjennom. Ja, vi hadde hatt avkriminalisert... Og Norge hadde vært liksom I tet, ruspolitisk, og høstet internasjonal anerkjennelse. Jeg hørte jo den innlegget til Trine Skei Grande på Stortinget, hvor hun pratet akkurat om det. Liksom hvor trist det var at man ikke klarte å samarbeide bedre. Da. Der hadde vi noe å gå på. Ja, må jo si at FRP er jo et partiet har ganske lite til overs for eller til felles med, bortsett fra når det kommer til sånn alkoholliberale saker. Og, jeg tror det finnes en sånn... Segway og sånn. Jeg tror det finnes en veldig liten mann fra Østfold inni meg som bare elsker å drikke pils Arne. Og Arne kjøre fort på motorveien til Strømstad, egentlig. Så jeg må innrømme, jeg har litt sansen for sånn kutt I skatte- og avgifter delen av FRP, men ellers på innvandringspolitikken, innenfor klima- og miljøpolitikken, så jo Venstre og FRP diametralt på motsatte sider. Vi antiteser til hverandre nesten. Så den dagen FRP gikk ut av regjering, jeg husker det som en gledens dag. Da inviterte jeg til fest hjemme hos meg. men det er jo den sure siden av eplet da, at nettopp slike saker sånn som rusreformen ikke gikk gjennom. Og jeg tror det mange I Venstre som sikkert har gått en del runder med seg selv også om,
om den dramatikken mellom Venstre og FRP i regjering, var det verdt det, all den tid de gikk ut, og vi mistet støtten til et så viktig forslag. Ikke sant? Ja. Mm. Nei, det egentlig den interessante ting å prate om i etterkant. Jeg føler jo fortsatt veldig det at det var... Altså, de gikk ut på helt feil grunnlag. Altså, hente en syk femåring tilbake fra krigssoner. Ja, det var faktisk... Det faktisk altså, som samfunn, da, så er det verdt at vi går 2-3 runder til med rusreformen for ikke å gjøre noe sånt nå. Mm. Ikke sant? Og på en måte la potensielt et sånt barn dø, da. Mm. Ikke sant? Der nede. Not on our watch, liksom. Det. Så det mener jeg. For det var det som skjedde. Vi skulle hente en kvinne fra Al-Hol-leiren. Mm. Som hadde et sykt barn 5 år. Jeg husker ikke om det var 5 år. Jeg tror det var 2, faktisk. Jeg lurer på det. Jeg husker ikke. Det kan gå til henne. Men i hvert fall som var syk, og man frykta vel at det barnet kunne dø. Og i det man tok henne, dere bestemte dere for å ta henne til Norge, da rant det fullstendig over for FRP, og de endte med å gå ut av regjeringen. Jeg synes jo, og det er noe som jeg synes har kanskje vært diskutert litt for lite, da, er hva skjedde så med FRP, altså i partiet, i forbindelse med rusreformen. Og jeg er liksom lurer på om på et eller annet tidspunkt FRP kan være med på en rusreform, og eventuelt hva som skal til for det. Kanskje det er noen fra FRP jeg egentlig burde ha invitert inn på Rio-podden her, og prate litt om det. Men jeg husker jo at det var, for hvis du husker det bedre enn meg, så får du av å si fra, men det var landsstyret til FRP, som hadde jo fattet en resolusjon som skulle fremmes på landsmøtet deres som de skulle ha i oktober 2020, som sa at stortingsrepresentantene skulle jobbe for fortsatt straff, da, bruk og besittelse. Og så innkalte jo da stortingsrepresentantene deres til en høring på Aker Brygge. Og det var jo ruspolitisk statsperson Kari Kjønaas Kjos, og så var det Åshild Bruun Gundersen, som satt i helse- og omsorgskomiteen, og de innkalte til en høring. Vi var der, Rune Solberg Svan var der, Foreningen Trygge Ruspolitikk var der, Foreningen for Human Narkotikapolitikk var der, Aktis var der. Det var en sånn liten sånn tilleggshøring på rusreformen. Det var egentlig en veldig positiv opplevelse. Vi fikk god tid til å presentere saken vår og sånn, og de fattet da en ny resolusjon, som var liksom pakket inn i sånn, sånn FRP-språk da, ikke sant, med at det er politiet og narkotika og alt sånt der, men de hadde fjernet da dette med bruk og besittelse, sånn at det lå ikke inne i det. Og den erstattet da landsstyret sin resolusjon, og ble vedtatt med 80% flertall på landsmøtet deres i oktober 2020. Ja. Sånn at de hadde et grunnlag for å kunne gå for rusreformen på Stortinget. Jeg husker jeg pratet litt med forskjellige folk i FRP, og da snakket jeg med de som var mer liberale, som var sånn, først så var det en som tok kontakt med meg, og bare, åh shit, det her ser ikke bra ut i det hele tatt. Og så jeg litt på det, så bare, det er egentlig ganske bra da. og da var stemningen mer sånn, ok, vi bare lar det gå, liksom. Og så skjønte jeg jo, når jeg var på gymmet, og så følte jeg den streamen fra det landsmøtet, og jeg så at de som var oppe på talerstolen, de forsto jo egentlig ikke hva dette var snakk om da. Det var sånn, vi må ha mer tvang i sykehusene, og det var litt sånne ting. Og så ble det bare vedtatt. Og så i etterkant av det, for Kari Kjønaas Kjos, hun samlet jo inn, hadde jo samlet inn masse, hadde liksom samlet alt da, fra høring som var på Storting, og skulle liksom lage en skikkelig liksom innstilling da, til FRP, dette, ikke sant, mener jeg. Og så var det jo Sylvi Listhaug, som da fremmer forslag i landsstyret, og hvor de bare kortslutter egentlig hele den prosessen, og vi går imot rusreformen da. Og det ble det jo medieoppslag på også. Kari Kjønaas Kjos gikk vel ut da i media, altså at hun hadde blitt overkjørt som ruspolitisk talsperson. Men jeg tror det ble en utfordring for Rio og for de andre interesseorganisasjonene på rusfeltet. Dere må finne en sånn law and order-måte å snakke til FRP om rusreformen på. Fordi FRP har jo blant annet vært FRP har vært det partiet som kanskje i størst grad, eller ved siden av Venstre og MDG, men FRP har i hvert fall profilert seg veldig mye
på dyrepoliti. Og det tror jeg ikke handler om dyrevelferd. Det tror jeg utelukkende handler om at det har politi i navnet sitt. Det må finne en eller annen vinkling og få dem inn på det. Nei, sånn er det narkotikapoliti, for eksempel. Ja. Vi har jo det. Men så jeg tror jo det kan være håp for FNP, men det blir jo spennende å følge hvordan det partiet utvikler seg fremover, og hvilken linje Sylvi Listhaug kjører på. Man har jo enkelte liberalister i FRP som sannsynligvis var dypt skuffet over eget parti da de stemte ned rusreformen, for håpet de tar kampen internt. FPU har jo lenge vært for legalisering av en rekke ulike illegale rusmidler. De har jo i likhet med Unge Venstre opplevd å bli bortvist fra i hvert fall en skole med en sånn «Change my mind, legalize weed» plakat. Så enten så kan de unge kreftene vinne frem, eller de liberale kreftene, hvis de ser formålet ved å fortsette å jobbe for saken i FRP da. Ja, og så er jeg litt sånn der, vet ikke, det var jo åpenbart ikke en dealbreaker for dem da. Fordi at det gikk jo nå en gang, altså det var tydeligvis mye verre for Kristelig Folkeparti. Der var det jo, det så man berørte det mye mer enn det gjorde med FRP. Jeg tror ikke de hadde liksom tapt noe på at den rusreformen ble gjennomført hvis de var i regjering. KrF sendte jo samtlige av sine statsråder ut i VG for å sutte og oppfordre opposisjonen til å stemme ned det. Det er sånn great, bare tydeliggjør at dere ble overkjørt på akkurat dette punktet. Jeg synes det var faktisk veldig morsomt da den ble lagt frem, den forslaget fra regjeringen, og det var en journalist som spurte jo Bent og Guri da, at ja, men KrF har jo liksom oppfordret andre til å stemme imot, står ikke regjeringen bak forslaget? Og så sier Bent, jo da, alle står bak forslaget. Noen står bare litt lenger bak forslaget. Ellers så står de bak med en dolk. Det er ulike måter å se på det på. Ja. Men hvordan er det liksom, hva er planen til Venstre? Dere har gjort et bra valg da. Søker dere regjeringsmakt? Reelt sett sitter vi jo ikke i en maktpolitisk situasjon på Stortinget i dag. Nei, men sånn til neste valg, tenker jeg. Det er jo, jeg vil da tro det, og så spørs det jo hvilke konstellasjoner som er realistiske. Ville dere gått inn i et samarbeid med Fremskrittspartiet? Kanskje ikke et regjeringssamarbeid. Aldri, si aldri, skjedde jo sist. Men jeg tror det skal veldig mye til, både fra Venstres side, men også fra FRP's side, for å sitte i regjering sammen igjen, rett og slett, fordi da blir jo alle nederlagene så mye tydeligere. Så må jo vi, akkurat nå så er vi i en opposisjonsrolle på Stortinget, vi er i opposisjon til regjeringen, en mindretalsregjering. Det er første gang siden Jens Stoltenbergs første regjering på begynnelsen av 2000-tallet at vi er i en slik posisjon. Og ja, relativt god oppslutning, 4,7-4,8, det er dritbra til Venstre å være. Så vi må jo finne ut hvordan vi skal dyrke vårt parti fremover, vokse slik at vi kan havne i en maktpolitisk situasjon, rett og slett. Men jeg liker jo å tenke, for jeg har jo bodd i Bergen, der Venstre samarbeider i byråd sammen med KrF, MDG og Arbeiderpartiet. Og det har de gjort samtidig som Venstre nasjonalt har samarbeidet på borgerlig side. Og uten å ta stilling til akkurat hvilke partier man skal samarbeide med og så videre, så har jeg alltid resonert vel med meg at det betyr til syvende og sist ikke så mye hvilke venner eller hvilke fiender du allierer deg med. Det viktigste er jo de reelle politiske gjennomslagene man får, enten det gjelder å styrke rustjenestene i Bergen, opprette brukerom der, som Venstre jo fikk gjennomslag for i perioden 2015-2019,
eller å få gjennomslag nasjonalt. Altså, det det faktiske... Eller bybanen. Eller bybanen. Herregud, for et drama det var. så for meg så spiller det ikke så stor rolle fra eller til, men jeg, nettopp fordi det så viktig for meg at Venstre, et såpass lite parti, klarer å få så mye gjennomslag, så vil jeg jo tro at vi også sikter oss inn mot regjering i 2025. Mm. Og det blir på borgerlig side, eller? Ja, jeg bare spør. Ingen kommentar. Nei. Jeg bare spør, ja, men hvorfor gjorde det? Jeg skal ikke plage deg på, men hvorfor... hvorfor gjorde dere så bra i valget nå, egentlig? Bare for å gå tilbake til om det blir på borgerlig side. Altså, jeg tror det du vil svare på det? Ja, jeg vil svare på det. Det er en diskusjon vi trenger å ha mer av i partiet vårt, men akkurat nå så ser det jo ikke ut som det er noe realistisk utgangspunkt for flertall på borgerlig side. Hvis det skal skje, så må Venstre vokse, KrF må vokse, og FRP må vokse samtidig. KrF må over sperregrensen, FRP må opp, og så videre. Jeg tror nok at frem mot 2025 så kan man jo kanskje se at man inviterer flere partier inn i en allianse med de borgerlige. Jeg er personlig ikke motstander av å invitere MDG inn i varmen. De ble jo ikke invitert inn i varmen av Støre eller Vedum, for å si det rett ut. Men jeg tror det er ganske utenkelig for Venstre akkurat nå å gå til valg på samarbeid med rød-grønn side, rett og slett fordi vi jo er i opposisjon til en Arbeiderparti-Senterparti-regjering. Jeg skjønner. Og så var det spørsmålet mitt. Hvorfor gjorde dere så bra i valget? Det er jævla levende, men jeg ser jo at altså på Facebook og kampanjene deres, så dere snakker jo mye om rusreformen. Ja, og hvis man følger de hovedbudskapene man snakket mest om, altså i valget så valgte vi å spisse oss ganske kraftig. Vi snakket om, det var nok spesielt tre saker fra vår tid i regjering som vi var opptatt av å markere og løfte frem, også for å tydeliggjøre de potensielle konsekvensene av en rød-grønn regjering og en regjering der Venstre jo implicit ikke sitter ved roret. Mm-hmm. Vi valgte jo å nevne i en fleng fullføringsreformen, klimaplanen og rusreformen. Det var de tre tingene vi la mest vekt på. Så jeg tror vi lyktes, fordi vi snakket jo mye om klima og miljø og viktigheten av en god utdanning og så videre, men vi løftet opp rusreformen i veldig stor grad. Det var både viktig for de mange som hadde fulgt med på det politiske drama da rusreformen ble stemt ned på Stortinget, men også viktig for Venstres kjernevelgere, som er gjerne unge, liberale folk i storbyene, som er positivt innstilt overfor avkriminalisering. Og så kan man jo nevne at det har jo blitt gjennomført en undersøkelse i Oslo der man ser at de fleste velgere fra de fleste politiske partier i Oslo jo er svært positivt innstilt til rusreformen, og særlig Arbeiderpartiet. Og så kan man jo tenke seg hvorfor Arbeiderpartiet gjorde et dårlig valg i Oslo. 6% eller noe sånt gikk de tilbake. Jeg hadde sånn der liten konspirasjonsteori nesten om at det her var sånn skikkelig, men jeg vet ikke om folk tenker sånn, men så veldig, veldig bra liksom svekkelse av Oslo Arbeiderparti fra Trøndelag Arbeiderparti, jeg tror. men det er sikkert ikke sånn. Men hvis vi kan gå litt grann til, nå ble jo dette rusreformen ble foreslått, og så ble det en svær debatt. FRP gikk jo imot, og da var vi avhengig av Arbeiderpartiet, eller regjeringen var avhengig av Arbeiderpartiet, og Arbeiderpartiet gikk imot. Og så har det vært liksom tidenes antiklimaks, hvis du kan si det sånn. Vi kunne fått et eller annet som var bra, så i stedet for så fikk vi bare en sånn skikkelig sånn fordommende debatt og diskusjoner om at vi skulle lage noen sånn skiller i lovverket mellom tunge rusavhengige og andre personer som bruker ulovlige rusmidler, og så skulle de ene slippe straff, og de andre skulle få straff, og så har det vel egentlig ikke kommet noe særlig mer ut av det, sånn som jeg har sett det. Men så har det jo blitt satt stadig mer fokus da på politiets bruk av tvangsmidler, særlig toppet seg kanskje under høringen på rusreformen, når
Riksadvokaten, Jørn Sigurd Maurud, måtte si til Geir Evanger, da, som er nestleder i Norsk Narkotikapolitiforening og statsadvokat, at nei, disse adgang til disse straffeprosesser eller tvangsmidler har dere aldri hatt. Og det, vi har snakket mye om det på Rio-podden. Jeg kan bare gjenta hva det er for noe, da, sånn litt grafisk. Det er jo bruk av håndjern. Basically bruk av glattcelle fordi at du ransaker hjemme hos folk. Ransaking av mobil. Nakenransaking. Kroppslige undersøkelser. Altså blodprøver med tvang, og så videre. Og så det at man da i tillegg har ransaket folk for om de selger når de er mistenkt for bruk. Det er jo også en sånn merkelig greie da, at du blir etterforsket for ting du ikke er mistenkt for at skal gjøre, men bare fordi at ja, men du er i befatning av rusmidler, da kan du jo være en selger, eller som lederen i Norsk Narkotikapolitiforening sier, finne ut om det er en bruker eller en bruker eller en selger. Så den diskusjonen om de tvangsmidlene har jo vært stor, det må vi snakke litt om. Og så er det jo da dette andre som det også har blitt satt mye fokus på, er jo da samrøret mellom politiet og Norsk Narkotikapolitiforening, som har jo også hatt direkte konsekvenser for Unge Venstre. Da. Så jeg vet ikke om du vil si kanskje hva er Venstre, Unge Venstre sin innstilling til disse tvangsmidlene først? Da. Ja, jeg kan jo bare begynne med en liten refleksjon. Altså, rusreformen ble løftet av daværende helse- og omsorgsminister, nåværende fylkesmann i Rogaland, Bent Høie. Og den skulle jo gå til behandling i helse- og omsorgskomiteen. Og mye av den retorikken man har brukt rundt rusreformen er jo vi må sikre hjelp, ikke straff, og rusproblemer er dypest sett et helseproblem, og da må vi sikre dem tilstrekkelig behandling. Og mye av det politiske partier som har kjempet for rusreformen har vektlagt i utallige antall leserinnlegg, liksom sånn, de må få hjelp av en kommunal rådgivende nemnd og møte overfor den, og så videre. Men og det er jo begrunnelsen man har brukt ut av det. Jeg skjønner at man har lagt seg på det semantiske sporet om hjelp, ikke straff og så videre, at det kanskje når bedre frem til enkelte litt mer konservative velgere. Ja. Da. Men vi må slutte å gjøre rusreformen om til en helsepolitisk sak, fordi ja. Det er en justispolitisk sak. Ja, det handler om å sikre hjelp og oppfølging til de som trenger det, men det handler også om at vi skal slutte å straffe folk for noe de påfører seg selv, da. Og vi skal slutte å bruke politiets ressurser, vi skal slutte å sanksjonere, og med det stigma og den fordømmelsen som det medfører, rett og slett fordi det å slite med rusproblemer, det er både en selvpåført lidelse, og det å bruke rus er til syvende og sist noe man som voksen, et samtykkekompetent menneske gjør med sin egen kropp. Og den har jo fått nettopp de justispolitiske dimensjonene av det har jo blitt aktualisert veldig mye, som du nevner, på grunn av alle de sakene som vi så ble rullet opp i forbindelse med rusreformen om ulovlig ransakelsespraksis og så videre. Og i tillegg så har det blitt brakt mye mer lys på politiets rolle opp i det hele. NNPF og politiet, det er jo en litt annen sak, men det har jo en viss relevans også til rusreformsaken. Det er justispolitikk. Og nå er jo da Riksadvokaten igangsatt jo en undersøkelse av da, sånn jeg forstod det da, omfanget av denne uhjemlede praksisen, eller man kan kalle det ganske alvorlige krenkelser, ikke sant, av personers rettigheter. Jeg har jo selv mange ganger vært utsatt da, for bruken av disse tvangsmidlene, sånn alt sånn der rutinemessig naken ransakinger, ikke sant? Sitte timesvis på cella,
ransake gutterommet, ikke sant, hjemme hos mutteren og ikke sant, alle de tingene det på en måte tingene det medfører, og det er jo sånn slående da, ikke sant, at når man da har hatt denne diskusjonen om rusreformen, flere personer har begynt å dele erfaringene sine, og det er dette her som kanskje Aktis og andre har vært veldig redd for da, denne normaliseringen, ikke sant? Og jeg synes det er veldig bra, den normaliseringen, fordi at da begynner liksom folk å prate om hvordan ting egentlig er da, og da faller også stigma litt, sant? Og da ser man jo det for hva det er, mye klarere. Altså dette her er jo systematisk diskriminering, ikke sant? Fordi at man har hatt det stigma som har fulgt med straffen, så har man hatt en normalisert, kvasi-legalisert, ikke sant, diskriminering, særlig som på en måte er rammet utsatte grupper da. Ja, det bærer jo litt uten at det er det samme som MeToo-saken, men den opprullingen man har hatt, der flere og flere har gått ut og fortalt om sine personlige historier. Noen har gjort det anonymt, noen har gjort det i sitt fulle og hele navn, og det er virkelig, virkelig tøft. Det får meg, jeg husker, i vår så tenkte jeg litt på MeToo og hvordan det for min del også som kvinne bevisstgjorde asymmetriske maktforhold, bevisstgjorde seksuell trakassering og omfanget derav. Og MeToo, det medførte ikke noe konkret lovendring, men det gjorde folk mer bevisst. Det ga oss mer kunnskap og opplysning, og det gjorde at vi kunne sette ord og uttrykk på en situasjon som kanskje ikke alle opplever. Og på samme måte så bevisstgjorde jo også den diskursen rundt ransakelsespraksis fra politiets side, maktmisbruk og så videre. En ganske stor andel av den norske befolkningen, vil jeg tro. Og så har jo da de ulike statsadvokatembetene har jo nå, ikke sant, de har jo gjort en slags gjennomgang, og så har de skrevet noen rapporter, og så har Oslo statsadvokatembete begynte å lekke litt rapporter til media og sånt. De forsøker jo å stoppe disse endringene. De mener at riksadvokaten nå skjerper inn, og de mister anledning til å gjøre jobben sin. Politifolk er redde for om de har lov å bruke de tvangsmidlene de skal bruke. Og jeg, som sagt, jeg var venninne av meg som har jobbet i helsevesenet i mange år, og sa at i det øyeblikket du er i tvil på om du har lov til å gjøre et liksom inngrep, da, så skal du egentlig ta utgangspunktet at mest sannsynligvis så har du ikke lov til det. Men så kommer jo Riksadvokaten til å sammenfatte disse, og så benytte seg av nasjonale statistikker, og på en måte i sin egen rapport da. Så jeg er spent på det. Hva tror du den kommer til å si? Nå er det vel flere forskjellige løp også. Riksadvokaten har jo også kunngjort at man ønsker rapporter tilbake fra statsadvokatembetene om litt også, om hvordan de har endret praksis, så det blir jo spennende å se. Jeg håper jo at vi får sett i større grad omfanget av slik bruk av tvangsmidler i politiet, og kanskje også praksisendring. Det får noe så være. Men ja, jeg tror det er det virker som på meg, at Riksadvokaten, de er mer opptatt av å få til endringen egentlig enn å ta noen. Og at det ble liksom bare satt så innmari på spissen i den høringen, fordi at liksom han, Evanger, var så innmari påståelig rundt at de hadde muligheten til å gjøre dette her, og så ble det liksom, nei, han sa Mauri, dette har dere faktisk ikke lov til å gjøre da. Og så parallelt med dette, i tillegg til den gjennomgangen Riksadvokaten jo holder på med om bruken av tvangsmidler og praksisendring i politiet, så har vi også den granskingen av forholdet mellom, eller samrøret kan man jo si, mellom den ruspolitiske interesse og lobbyorganisasjonen Norsk Narkotikapolitiforening og politiet, der det i tillegg til å har kommet frem at NMPF jo har kurset politiet og fått betalt for å tilby kurs til enkelte politidistrikter, jo også har mottatt monetære overføringer fra politiets side. Og så er det jo en rekke andre problematiske forhold man kan peke på. Karl-Erik Grimstad, som er tidligere stortingsrepresentant for Venstre, stilte jo et skriftlig spørsmål fordi det jo ble avdekket at
NMPF gjerne oppga politiets adresse som sin organisasjonsadresse, og i tillegg at man har sett flere eksempler der NNPF, ja, der det enkelte polititjenestepersoner har stilt opp på Dagsnytt 18, eller stilt opp... NRK-debatten. NRK-debatten, ja. Eller i et NRK-oppslag som med Sylvi Listhaug, der man bare viser sånn, så mye dop kan du ha i lomma med rusreformen, og der det også er uklart hvorvidt de gjør dette som polititjenestepersoner, eller om de gjør dette som medlemmer av NMPF som bare har tatt initiativ til dette på fritida, fordi som polititjenesteperson så skal du jo ikke bruke uniformen din i frivillige sammenhenger, i frivillige æren, i forbindelse med den politiske organisasjonen du kanskje engasjerer deg i. Mm. Og det der er jo egentlig litt sånn... Det der er jo egentlig ganske alvorlig da, hvis vi på en måte ser det der også litt i lys av det som vi begynte på en måte å prate om med politidirektøren sine handlinger i forbindelse med rusreformutvalget sitt forslag og på en måte denne undergravende av liksom regjeringens politikk da, så man får jo her stilt en del spørsmål om hvilken rolle politiet skal ha i samfunnet da. Men dere satt jo i regjering dere når dette utvalget ble oppnevnt, som skal da ikke granske, men som på en måte skal gjennomgå dette samrøret. Hva tror du blir utfallet av det egentlig? Vi må jo vente og se. Altså, det har jo vært ulike ønsker når det kommer til omfanget av den granskingen man skal gjøre. Det man valgte var jo, altså man kunne jo valgt å ta inn flere aspekter ved politiets virksomhet enn kun båndene deres til NMPF monetært eller rolleblanding for så vidt. Man kunne jo også stilt spørsmål ved, for eksempel, ja, vi nevnte i sted, NMPF har kurset politiet. Har det endret praksisen når det kommer til politiets ransakelser? Har NMPF påvirket politiets tvangsmiddelbruk? Det kommer vi ikke til å få med denne granskingen, så enkelt er det. Men så har man jo valgt å konsentrere det veldig. Jeg tror nok at man kommer til å konkludere med at det har vært uklare skillelinjer mellom politiet og NMPF. Må jo innrømme også at i 2019, da hadde jo Unge Venstre den informasjon legalized it-kampanjen, som man kan lese en veldig god filter nyhetersak om det er noen som er interessert der ute. Jeg skal legge en lenke under videoen. Ja, og da husker jeg at vi ble gjort opp, for vi opplevde jo gjentatte ganger at vi fikk tilbakemeldinger fra fylkesledere, fra lokallagsledere, fra medlemmer av Unge Venstre, som hadde opplevd at skoleledelsen hadde kontaktet dem i forkant og sagt at dere kan ikke ha med den legalized roll-upen, fordi det kan være ulovlig, det kan være et brudd på opplæringslova. For da var det for å reklamere for hasj, ikke sant? Fordi det er det vi gjør. Slutt å reklamere for hasj. Ja, men vi får så gode inntekter fra det i nettbutikken vår, så og det opplevde vi som litt bizarrt, og så med litt tid så ble vi jo gjort oppmerksom på at det hadde vært utsendt både fra enkelte lensmannskontor, og det var før vi gjorde alle offentlige posisjoner kjønnsnøytrale, så jeg kan rette si lensmann. Men da ble vi gjort oppmerksom på at dette lensmannskontoret i Trøndelag har sendt ut en advarsel til skolene og informert om at det kan være et brudd på opplæringslovas bestemmelser og forbud mot reklame rettet mot elever egentlig. Og i tillegg så fikk vi se en korrespondanse som hadde gått ut til svært mange videregående skoler i et fylke, jeg tror det var Rogaland, eller så var det Vestland, jeg er ikke helt sikker, der det jo var noen fra Norsk Narkotikapolitiforening som hadde tatt kontakt. Jeg må innrømme at da det skjedde i 2019, så visste jeg ikke hva Norsk Narkotikapolitiforening var. Jeg trodde det var en del av politiet. Det er jo det. Men det kan jo fort det utvalget også konkludere med, at navnet, fordi de jo har navnet til en hel... Altså, en forvaltningsenhet, lovens lange arm, de har ordet politi i navnet sitt, og det skaper litt uklare bånd.
I tillegg til at det har vært mange økonomiske disposisjoner der ja, politiet har kjøpt inn tjenester fra NMPF, men også gitt gave til dem, som kanskje ikke helt sømmer seg for et forvaltningsorgan. Det kan vi jo komme til å se. Og den gangen så var det da altså politiet som tok kontakt med skolene og advarte mot Unge Venstre sin valgkamp, sitt valgkampmateriell, som førte til at skolene også, jeg mener du har sett noen videoer liksom, med gråtende Unge Venstre ungdommer som ble fratatt valgkampmateriell og ble nekta da å ha, jeg husker ikke noen effekter i alle fall, med disse legalize it da, som var et bilde av en hånd, og så en sånn joint, og så Unge Venstre, eller Venstre sin logo. Er ikke det egentlig sånn veldig klar krenkelse av ytringsfriheten da, til et politisk parti? Definitivt, og vi har også fått... Bare svar på meldingen, så det går helt fint. Beklager, jeg må det går veldig bra. Ja, ja, men jeg har lyst til å snakke om dette teamsvis. Ja, ja, ja. Altså. Men det er jo helt klart et brudd på vern om politiske ytringer, ytringsfriheten til et politisk ungdomsparti, og så samtidig, noe jeg har reflektert mye over som ungdomspartileder, er jo nettopp det at... En ting er hvis en rektor kommer opp til meg. Jeg et voksent menneske, liksom. Det begynner å bli en stund, trodde jeg eller ei, siden jeg gikk på videregående. Så jeg kan godt være tøff nok til å si sånn, ja, men vi kan jo, altså det er helt i vår fulle rett å stå og proklamere dette politiske budskapet på deres skole. Men mange av våre medlemmer, mange av medlemmene i Unge Venstre, er nettopp i alderssegmentet 16-19. De drar rundt på videregående skoler, de er selv videregående elever. Da er det også et svært asymmetrisk maktforhold mellom lærer og ungdomspolitiker, mellom rektor og ungdomspolitiker. Nei, men jeg synes egentlig den der rusreformdebatten, vi skal gå litt inn for landing nå egentlig, har... Nå gikk det ikke gjennom. Dere har fremmet et nytt forslag, som er egentlig regjeringens, altså den gamle regjeringens forslag, på nytt. Vi kommer til å få en ny debatt. Arbeiderpartiet blir jo litt presset nå fra flere kanter, fra Venstre, SV, MDG, Rødt og Høyre. Sa jeg Venstre? Jeg sa Venstre, ja. Så alle disse partiene som da i hvert fall har et progressivt standpunkt i ruspolitikken, og debatten vil jo nødvendigvis også nå bli tatt på et litt annet, har et litt annet bakteppe da, fordi at man har fått synliggjort så mye, mener jeg da, av hva den straffepolitikken har medført seg, liksom av hva man har tillatt seg av praksis, både når det kommer til krenkelser av folks kropp, folks privatliv, folks ytringsfrihet, inkludert også da politiske partiers ytringsfrihet, og også i hvert fall si en organiseringsform da, som kan, jeg vil jo ikke si at det er korrupsjon, men i hvert fall at det kan minne litt om det. Det har vært veldig uklare skillelinjer, ikke sant? Og en veldig sånn dårlig rolleforståelse fra politiet sin side. Hvilken rolle er det de skal spille, ikke sant, i et liberalt demokrati da? Så, men tusen takk for at du kom på Rio-podden. Hold på å si Arne, siden du sa det var en liten, en liten kar fra Østfold i deg. Men tusen takk for at du kom, Ane Breivik, leder i Unge Venstre og førstevara til Sveinung Rotevatn på Stortinget. Tusen takk for at jeg fikk komme. Jeg hadde skikkelig, skikkelig artig egentlig. Interessant samtale og interessant samtaleemne som jeg håper vi ikke gir slipp på heller. Det kan jeg love deg. We'll be right back.